Hei, jeg heter Stian, og jeg er kreativ leder i Nordic Screens. Vi er spesialister på kommunikasjon og innhold for de under 30 år. Det vil si barn, ungdom og unge voksne som har det til felles at de langt på vei har forlatt eller aldri har forholdt seg til tradisjonelle medier. I cirka ett minutt om så kommer vi hver uke til å ta for oss nyheter, temaer, fenomener og trender som er viktige for å nå disse målgruppene. For hvilke digitale og sosiale medier er riktig å bruke, for eksempel? Er det det? Eller det? Eller det? Eller det? Eller det? Mest sannsynlig ikke det. Og hva er egentlig en influencer? Og hvordan bruker man de riktig? Og hva er lov og ikke lov når du skal snakke til disse målgruppene? Hvis du mener at de under 30 er viktige å nå, få med deg cirka ett minutt om hver uke. Vi ses.